President, finansministeren mente at problemet her lå i at det var momsfritak på papirbøker, og at det var det som skapte ubalansen. Da tar finansministeren feil. Problemet jo at det på den internasjonale tjenesten, e-bok, det ikke moms. Og det gjør jo at den eventuelle norske aktører på markedet vil stille med et handicap dersom de vil starte. Og de starter i utgangspunkt på et lite marked med lav inntjening og veldig vanskelige konsepter for faktisk å tjene penger, og det må man altså gjøre for at noen skal bruke sparepengene sine på å få disse systemene i stand. Det som litt forstemmende at denne debatten føyer seg inn i flere debatter der regjeringen helt uten strategi i forhold til overgangen til digitale plattformer. Vi har hatt flere runder med kulturministeren i senere, blant annet i forhold til Store norske leksikon og overgangen til digital plattform for kunnskapsformidling, hvor det argumenteres helt firkantet med rene forretningsmessige argumenter, og hvor man støtter seg på begrensninger fra EØS-systemet. Problemet at vi står overfor det faktum at Finansdepartementet den største bidragsyteren til norsk kulturliv. Det avgiftssystemene, og det de strukturene som følger av avgiftssystemene, som de viktigste incitamentene for hvordan distribusjonskanalene innenfor kulturlivet utformes og utvikler seg videre. Den problemstillingen later regjeringen ikke til å ta inn over seg ved overgangen til digital formidling, der altså hele systemet forskyves, også i forhold til det avgiftsmessige. Og det påfallende hvor fraværende kulturministeren i dette. Jeg hadde kanskje trodd at Kulturdepartementet og Finansdepartementet hadde samtalt mer om dette, slik at vi hadde fått tydeligere signaler om hvilken strategi og hvilke hovedgrep regjeringen vil arbeide etter i denne problemstillingen. Så man altså heller ikke villig til å ta hastverket inn over seg i forhold til denne konkrete spørsmålet om e-bøker. Og hva det egentlig vi snakker om? La oss nå si at man hadde solgt 200 000 e-bøker av for eksempel 250 kroner. Det langt flere enn man tror, til en langt høyere pris enn man tror. I så fall snakker vi om et proveny på 12,5 millioner kroner, som relativt lite, for ikke å si knapper, i forhold til hvilke store beløp vi ellers snakker om. Et annet faktum at erfaringene fra USA forteller oss at e-boken fortrenger papirboken. Det ikke slik at den kommer på toppen av papirboken. Det betyr at det totale bidraget til norsk litteratur synker i tråd med e-boksalget, og at regjeringen sånn sett undergraver det systemet man har hatt for å støtte norsk språk og litteratur. Takk.